tror du kan spreng datteren min, og så komme hit 15 år etterpå med blomster? Han Johan sa mamma. Om han skal se i pappa først. Mamma. Pappa. Min historie begynte med krigen. Hvor mamma og pappa var brusprengere. Vi sprengte feil brue til feil tid, sa folk. Børsebruene? De skulle jo vite av helvetes grande faen! Ingen har likt oss. Idioter, hele gjengen. Vi tar solvår. Er det her, dere? Skal du sprenge datteren min også? Jeg elsker all min dag. Solvår! Nå kikker han Johan på deg! Folk er skeptiske til dem som er annerledes. Du er annerledes. Helvete spannhau! Men på en bra måte. Skal vi sprenge, Johan? Det skjer jo ingenting. Nei! Solvår! Du tror du kan spreng datteren min, og så komme hit 15 år etterpå med blomster? Det er ingen som liker deg. Forresten er ikke du min type, eller? Det har du aldri vært. Hæ? Jeg er den siste, Grande. Hva ser det ut, da? Jeg vet ikke. Alt jeg kunne for å få det. Du ga opp! Ja, det har blitt gjort en feil her. Du skulle ha Pei-Pei-Shi Navatra. Solvår! Jeg vet ikke hva du! Jeg er litt rar alt sammen. Nei, du er rarere enn mann. Du er en fin mann, Johan. Ja, for faen! Bra!